Så, jeg ser det. Da vil jeg skulle bruke den personalen. Jeg har aldri testet at det er det hører jo. Ja, den er på utdelelsen. Jeg hører jo noe der. Ja.
Da vil jeg bare ønske velkommen til det ukrainske Bergen. Jeg heter Mariella Norheim, og jeg jobber for Memoir, som er Norsk Senter for Muntlig Historie. Og vi skal ha noen kvelder her nå i vår, og ja, det kan jeg fortelle litt mer senere, men vi skal ha flere sånne kvelder med sånne samtaler på scenen som vi har. For vi vil få fram fortellingene til vanlige folk. Ja. Så først så skal Natalia synge en sang for oss. Så skal vi snakke litt om Åse og Bjørnar, så skal kompe. I just need a distraction. I just need a little peace. Feeling that I am safe now. Friendly hand and a kiss. So don't ask me how am I. There's not much you can do. Just be there and hold my hand and help me push through. While my country's on fire, I can't go to sleep. My hands are so shaky, one man does all this. My country's in pain, my people's in bleed. Tell me when the soul ends, how will we rebuild? I don't wanna feel your pity and explain how it is. 'Cause if I try to tell you, I will lose all my peace, all this grief, all this world, all this pain. This world is so wrong. All those graves that world will bring. Oh, there's no shame that he could feel. While my country's on fire, I can't go to sleep. My hands are so shaky, one man does all this. My country's in pain, my people then bleed. Tell me when the soul ends, how will we rebuild? How will we rebuild?
Det en sterk sang du har framført nå. Kan du fortelle litt om teksten, og når lagde du denne sangen? Ja, det var et par dager etter krigen og startet. Jeg følte det var så mye følelser, det bare kom frem på sånn måte. Det jo veldig vanskelig og trist periode, og det liksom bare når jeg begynner å tenke på hva de ukrainere som i Ukraina nå, hva de opplever, hvor mange folk dør, hvor mange barn dør, hvor mange kvinner blir til enke, og dette jo det verste man kan oppleve i livet. Ja. Og det dessverre det som skjer nå, og det en person som styrer alt dette, det selvfølgelig ikke bare han, men det jo kjempevanskelig og trist situasjon. Og du bor jo her og jobber i Bergen. Ja, jeg ukrainske, jeg kommer fra Lviv, det Vest-Ukraina, og de fleste nordmenn kan litt ukrainsk geografi. Ja, jeg jobber som lege på Hakeland og legevakt, så jeg bor i Norge 7,5 år. Ja, Kom hit i 2014, det var akkurat denne år som var litt vanskelig allerede, ikke sant? Da startet dette med anneksering av Krim, og egentlig det startet jo krig i Donbass da, men det var ikke sånn godkjent som krig, det var jo internal konflikt eller noe sånt, men for min del, dette var jo krig, men det var veldig lokalisert, og da alle ble litt vant til den situasjonen der, og 8 år senere vi fikk jo ekte krig. Ja. Det var kjempetrist. Det var jo, jeg forstod det sånn, det var en annen grunn også til at du Jeg kom hit med mannen min i 2014. Han jobbet i IT, og jeg fikk jobb her, så vi flyttet på grunn av hans jobb. Det tok meg litt tid for å få godkjent alt, og han støttet meg veldig fint gjennom hele den prosessen, men veldig uventet og brått han døde i november nå, nylig. Så når krigen startet, det var allerede veldig, kan vi si, det verste på en måte som man kan ha i livet har skjedd, og da plutselig en dag krigen starter i ditt land i tillegg til det du går igjennom. Så jeg tror jeg kan forstå de folk som mister sine nærmeste i Ukraina på helt annet nivå. Og det ikke 1-2 personer som opplevde det, jo 100 folk som mistet sine nærmeste akkurat nå. Og det skjer jo hver minutt når vi sitter her og snakker. Det utrolig vondt. Ja, det sånn. Nå blir jo litt sånn, jeg blir nesten litt satt ut selv her av dette her, for det har jo pågått nå i vel en måned, og jeg tenker sånn, hvordan hverdagen din nå? Du jo vel på jobb, sant? Og heldigvis, min mamma kom 10 dager før krigen startet. Det var jo litt, hun sitter der. Og jeg har sønn på 6 år. Så hun hjelper meg veldig mye med han, fordi det litt vanskelig å være lege og alene med 6-åring. Så jeg prøver egentlig å... Ja, så var det derfor hun kom? Ja, det faktisk derfor hun kom. Det var fordi hun kunne ikke komme før dette, fordi det var 90 dager på en måte grense som hun måtte være i Ukraina. Og da kom hun egentlig for å hjelpe meg på grunn av mannen min døde, og det var jo veldig bitter flaks at hun kom. Så, og hverdagen jobber på Hakeland, hjelper der som jeg kan hvis det noe behov for å hjelpe ukrainske folk, og på legevakt enda mer behov egentlig, fordi de fleste ukrainere kommer først på legevakt nå. Prøver å hjelpe litt med forskjellige organiseringer, få sånn medisinsk støtte, skriver e-posten til forskjellige organisasjoner. Fikk faktisk litt penger som var overført til Ukraina fra noen av de organisasjonene som jeg skrev til. Det synes jeg var veldig kjekt. Så synes jeg vi fikk veldig god støtte fra Norge. Ja. Og det egentlig synes jeg er veldig bra, og det setter vi veldig stor pris. Alle ukrainere setter veldig stor pris på det. Ja, det jo...
Men jeg ser du har en sånn fin drakt. Det er jo bare en bluse, kanskje. En bluse, ja. Men det er ukrainsk bluse, som Ja, jeg er lurte sånn på det. tradisjonelt. Har dessverre ikke sånn ukrainsk bunad, hvis det er riktig ord å bruke. Men Det var ikke så langt unna, kanskje. Det er jo sånn hos... ja, vi har mye pennere og mye flere ting, men Ja, ok. det har jeg dessverre ikke her, så. Men de er jo også veldig, veldig fine, egentlig, disse. Er det mønstrene draktene som er... Ja, det er sånn type mønster, det kan være litt annen type mønster. Det kommer an på hvilken del av Ukraina den er fra. Ok, så Det er litt samme som i Norge. Ja, Nei, ok. egentlig den er mer sentralt. Ja, ok. Egentlig. Ja. Mamma er fra sentral-Ukraina, så Ja, så fint. Ja. Nei, men jeg tenkte vi er jo flere her i dag som skal være med og prate, så jeg tenkte Synne og Eli og Ivan. Kanskje jeg skal sitte der borte? Nei, sitt der nå. Jeg kan bare sitte litt lenger bort. Så det går greit med lyden. Få sitte i midten nå, Ivan. Ja, jeg synes jo det er så kjekt at alle dere kunne være med her i kveld da, synes jeg. Og da kan vi bare nå har jo du fortalt litt om din bakgrunn og sånn, så maybe Ivan could tell us a bit about who you are, what you're doing. Jeg kan ikke snakke norsk i dag. Du kan meg litt, ja. I'm working as a PT trainer and now I'm start my own sports center. It's several rooms in the same building. So, and I'm working here since 2018. So it's almost 4 years now. And yeah, that's it. Yeah. Nothing special. And you're born in... I'm born Ukraine? in Ukraine, but my parents from Romania. And Synne has and Ellie. Ja, jeg heter Synne, jeg jobber i videregående skole med skoleledelse, og dette er min datter Ellie, og vi er her fordi vi er vertsfamilie for en familie fra Ukraina. Ja, topp. Kanskje kan du fortelle litt om... Jeg prøver meg, jeg. You are here because you went to the border of Ukraine. Yes, we got 2 buses from Teateret. It's the huge bus company, and they like make a step to us. Not to us, because I was beside of the team what the start this travel. It was the Fyllingsdalen Teater and Joran Kvist, and he made a post on the Facebook like, we have 2 buses and we will drive to Poland to pick up the refugees, and yeah, like... So you say noticed good this luck. on the Facebook? Yeah, I have seen that in Facebook, and I tried to have the connection with him, like in Facebook, then in the messenger. No connection at all, because I understand he is busy, and it's a lot of the thing would just fall down on him when all this started. And then one of my sportsmen, she's work out with me as my sportsman. She sent me a message like, do you have a connection with Joran? And I'm like, no. And she like, oh, I will connect you. And then boom, she was in India in vacation. So it's a huge difference in the time in between of the Norway and India, but she connected us somehow. And I called to Joran and I asked him like, do you know all the rules about the Ukrainian? Do you know the difference in between of biometric passports and all Ukrainian passports? And he like, no. I'm like, okay. Do you know someone, or you have someone who can talk Ukrainian or at least Russian? And he like, no. And I'm like, then how they have to know you are from Norway and you have, like how it's connected? And he like, do you talk Ukrainian? And I'm like, yes, little bit. And he like, and you like to go with us? And I'm like, yeah, I like to. So, and it was decided probably for 15 minutes. Okay. For 15 minutes before I call him,
And then like, okay, I will call you back, I have to think about that. And then like 10 minutes after, he called me like, you in the team, just go to PCR test. So, and I send a message to my boss, like I have to drive. Can you help me with the groups? Because I have a lot of the groups, a lot of the sportsmen, it's like almost 300 people. And he like, yeah, no problem, I will fix, just go there. So, easy peasy. Then I recognized we have 2 buses, and it's nice to have someone who can talk Russian, at least 2 of us. And I have a friend, he's a Norwegian guy, he's ex-former Norwegian officer of the Norwegian army, and he studied in Moscow, so he can talk Russian. And he said, yeah, no problem, I can help you with all what you need to. So we decide to like divide the team for 2 buses. He was on bus B and I was in bus A. Some journalists, of course it was a lot of the medics, one in each bus, and drivers, and we start to travel. It was early Saturday morning. Yeah. And that was Saturday, just after. Yeah. We start, I think it was 8th of March or something like that. And then the plan was come back in 4 days. Okay. Hello. This is Arnstein? Yeah. Hello. Vil du stå her? Vi skulle jo fått en krakk til deg også, kanskje. Du får henge ut. Ja, det går fint. Der, ja. Sitter litt fremme med det er koselig. Jeg tenker vi skal fortsette videre, men var det sånn at baren var... Ja, så hvis vi tar en liten 5 minutter, så kan de, hvis noen har lyst til å kjøpe noe i baren. Ja, så fortsetter vi etterpå. Det går fint, da. Ja, vi skal sitte og små. Ja. Fint, det er familietid. Det blir veldig fint. Det er en fin sending. Jeg smaker på det. Jeg tror det er litt for det. Så det var overraskende god lyd. Så bra. Ja. Siglet. Jeg sa egentlig at jeg kunne komme. Jeg er jo helt fersk på et arrangement, så liksom vi må lære litt hvordan folk vil... Fin arena og den time. Hvordan folk vil... Da vil folk ha en ølpause, og da må vi bare ta hensyn til det. Så streamer vi det jo ut live. Så det var nytt da. Jeg er veldig nysgjerrig på hvordan du opplevde det i møte med krigen, altså. Det blir sterkt for oss å høre. Ja, jeg kjenner det. Det skal være ganske tøff for alt, synes jeg. Det er veldig fint. Fint at jeg kommer. Ja, så bra. Lukas, skulle vi hatt et glass vann, eller er det noe som skal vi finne noe vann? Ja. Det kan jeg gjøre. Eller? Kan jeg gjøre? Can you imagine you drove down on Saturday, right? And you came, I think Thursday the 10th was the day you arrived. Was that correct, or was it? Yeah. We start on 4th of March, not 8th. 4th of the March we start. It was birthday of my wife. Yeah. That was Saturday morning. Yeah, that was everything. I have a chance to not be there. So, of course it's a joke. So we start Saturday morning, and we come back on the Thursday. 10th, I think it was. Saturday. At 2 o'clock. 6 days. Saturday. And we not expected so much. Morning Saturday. But mostly Kharkiv, Yes. a lot of people from the Jo, jeg var ikke sånn fancy hva jeg tenkte, men from I dag så er det litt fancy. mostly Kharkiv.
Liker du sånn? Vet ikke hva det er. Bare vann med kullsyre. Er det kullsyre? Dessverre. Jeg har aldri prøvd Det det. var kullsyre? Ja. Jeg har aldri prøvd det. Jeg skal Jeg tenkte å komme og få glass her. Må du skal først? Nei, du kjøper. Jeg skal prøve det. Nami. Jeg kan like fransk. Ja, nå fikk jeg litt av You're going on the training session. You are training. Nami. Circus, like you know circus. I'm actually going there on Wednesdays, and I'm also training dance, jazz dance. Yeah, I think that's Because so Ivanka told me like you train Yeah, a yeah. lot and Yeah, she I likes to told, join and she... yeah, I've told Ivanka about a little about the circus school, and yeah, she really Yeah. thinks she would. She tried to make this one thing with one of the stick at home, so I think dangerous. yeah, I think Får vi that's lyden a igjen? good thing for her. She really, yeah. So it's really fun, and you can do a lot of tricks. She would like to do the tissues. Yeah, and Yeah. it's a lot of tissues, and you can do also like acrobatics and tissue and Da starter vi igjen. like a ring. Ja, så fint. Ja, men praten går, det er veldig kjekt. Ja. Det er meningen. Ja. Ja, da tenker vi starte på den igjen. Skilt på det. Ivan, Ja. jeg snakket jo med deg Natalia om hvor du var fra sammen. Var du fra samme byen? No, Nei, du er fra... I'm from Dnipro. Ok, ja, det var sånn det var, ja. Men så tenkte vi fortsetter litt videre. Dere kjenner hverandre... Nei, dere kjenner ikke hverandre. Dere kjente litt. Ja, litt. Mer, Ja. mer og mer. Jeg kjenner han. Ja. Känner du han? Ja, Men det som skjedde var at vi gjennom barna er involvert og har vært i mange år i Fyllingsdal Teater. Og så var det vinterferie. Det var den lørdagen vi dro med disse bussene. ja. Og hele den uken så drev vi innsamlingsaksjon på Fyllingsdal Teater. Vi var på ferie. Vi var i Spania. Og jentene og lillemann på 7, alle var så opptatt av at nå holder de på å pakke på teateret, og vi skulle vært der, og vi skulle sende ting. Og Ja, så følelse av å være på feil sted. Men så, da vi da kom hjem, og tirsdagen så sendte Fyllingsdal ut i sine interne kanaler om det var noen som kunne tenke seg å åpne huset hvis det var behov. Så da tok vi en liten prat. Veldig kort liten prat, for vi har ikke tid til så veldig mye til vår familie. Men jeg tenkte stemningen var egentlig der at jeg hadde skjønt at noen ville gjøre noe, eller alle ville egentlig gjøre noe, og så sendte vi inn, og så sa vi at dette får vi til, men vi holder faktisk på å pusse opp også, sånn at det er sagt. Vi får bare omkalfatre, lukke noen dører. Ja, for dere hadde kjøpt hus for det var ikke så lenge siden. Ja, vi kjøpte det, vi har bodd der 2,5 rett før pandemien. Vi kjøpte det et år med liksom skikkelig oppussingsprosjekt til en familie som tar det over langs. Men step by step. Men så var det liksom, tenkte jeg, men her er det nok plass uansett. Og vi får det til, og når ungene var så interessert i å gjøre noe, så sendte vi det inn, og så gikk det en dag til, dette var tirsdagen, så gikk det en dag til, og hørte ikke noe, så jeg tenkte, nå er alle innlosjert. Men så ringte dramaturgen Ane onsdagen etter jobb, og sa bare, Synne, nå er det en familie som trenger
vil dere? Og da svarte jeg ja med en gang, for da hadde vi gått runden først. Og til og med lillemann på 7, jeg sa på en kveld før, du Lorentz, hvis det sånn at det blir aktuelt for en gutt eller jente eller flere å bo her en periode, hva synes du om det? For da hadde han snakket om at han hadde sett på Supernytt og var veldig opptatt av krigen. Så ser han meg inn i øynene og sier, mamma, det et helt vanvittig forslag, men jeg støtter det. Og så tenkte jeg, han har egentlig litt rett, for dette jo, det er jo litt som du sier, nei, men når du har et hus som står, du føler norsk standard, alt skal være så perfekt, og vi jo langt ifra perfekt. Men jeg tenkte, vi har jo mye som faktisk bra, jeg tror vi kan hjelpe mye også da. Så da endte vi, kom vi ut, og så ser jeg vann, og så skjønner jeg at du bor jo i Breistøl, der bor vi også. Ja, hva var det? How far is it between the houses? 50 meters? 50 meters. Ja. Og datteren til Ivan har vært mye på vår trampoline, men jeg har ikke koblet, for de går ikke på samme trinn. Ja. Så Bergen ikke så. Det har vi nå visst, men ja, sånn det. Ja, det jo veldig fint å høre om at det faktisk ikke så langt unna. Og du sa jo litt om dette her med hva som kanskje skjedde litt med nabolaget og sånn. Du fortalte at dere skulle få en familie. Ja, for det var helt utrolig. Fordi at jeg sa ja med en gang, og så plutselig opplevde jeg sånn 5 minutter med en kraftig skam, for det var jo så rotete. Og jeg tenkte, nå må vi vaske, sant? Og så tenkte jeg, nå må vi faktisk bare kjøre på. Men så hele den helgen, og det har liksom bare rent på med klær til guttene, det 2 gutter på 9 og 13, og en mamma, og klær og utstyr, og det ene med det andre, mat, kaker. Så det har vært så, liksom naboer som jeg nesten ikke har snakket med, har bare kommet og sagt, hei, ser dere har blitt flere. Og så tenkte jeg bare den første helgen, for da måtte vi organisere litt og rydde noen rom ledig, og da var det sånn, jeg tenkte, nå skal jeg faktisk si, det så mange som vil, og så skal jeg si ja takk. Og en venninne som skjønte at trampolinen vår var pakket ned for vinteren. Så hun sa liksom sånn, jeg sa bare, den må komme ut nå, og så sa hun, men det har ikke du tid til. Nei, ikke akkurat i helgen. Og så sa hun, ok, men nå stiller jeg med hele min utvidede familie i morgen, og bare fikset det. Altså det var helt sånn utrolig rørende å se, så tenkte jeg bare, for en kul by. Og så utrolig fint at så mange vil, og det mange som ikke kan ha plass i huset sitt, men jeg tenker det tar it takes a village på en måte, og det så, ja, det har vært veldig lett å se hvordan folk har stilt opp. Ja, det faktisk sant. Ja, jeg tenkte hvordan var det for... Hvor lenge skal barna snakke? Har du lyst til å si noe? Ja, har du lyst til å si noe? Nei, jeg synes det helt utrolig hvordan det eneste ikke sant, vel eneste person det var så mange som hjelpet med klær, med mat, med ting, med alt mulig, med penger, og tok imot Ukraina. Det synes jeg, det jo veldig det vanskelig valg. Det jo ikke så enkelt å bare ta familie inn, men jeg synes at det veldig takknemlig for at dere har gjort det. Det synes jeg folk setter veldig stor pris på. Det eneste jeg vil si skilpadde. Og jeg opplevde at den støtten på en måte, som jeg fikk for eksempel fra Håkran, fra andre sykehusene, fra legevakten, at vi fikk jo veldig mye medisinsk utstyr som vi sendte til Ukraina. Det var jo flere leger som samlet det, og det var jo utrolig nyttig og utrolig på en måte rørende at jeg hadde tilbudt hjelp og måtte organiserte det faktisk på legevakt. Det var første dagen, det var en annen lege, jeg vet ikke meg, som skrev bare, vi må samle ting til ukrainere. Det var veldig rørende at på en måte folk begynte å tenke på, nå må vi gjøre noe, nå må vi hjelpe. Det jo trist å ha behov for den hjelp, men det utrolig fint at folk der for oss. Ja, og til og med min arbeidsgiver var jo sånn en skole, sånn, trenger de skolesekker, trenger de utstyr, altså... Og den tiden jeg brukte på å følge til Nav eller politi eller kjøre rundt, så var det liksom full forståelse, og kollegene kom med, for det var plutselig, du hadde bursdag, du var 14 år den første uken, og så det fortalte jeg, nå blir det noe kake, og vi har bursdag, og så sier han ene gutten at ja, min bror har bursdag dagen etterpå, og min mor 40 på fredagen. Og da tenkte jeg bare, her jo altså festivaluke.
som må markeres, men vi må jo finne ut hvordan skal vi gjøre det, for det er jo mennesker i en veldig spesiell, det er jo ikke fest, det er jo en alvorlig foranledning. Men så var det et ønske om å ha barn i huset, så ble det 15 barn på bursdagsbesøk, og så ble det gaver og naboer, og nei, det var helt sånn. Ja, for jeg husker jeg snakket med deg tidligere i intervju, så sa du litt om det, hvordan du har tenkt å organisere ting og sånn, og så forstår jeg at du hva sier du? Skal vi ikke snakke om Ukraina? Det kan vi snakke om. At du var det sånn du har gitt fra deg rommet ditt? Nei. Jo, jeg gitt fra meg rommet mitt, ja. Det har morens Svetlana har fått. Ja. Og nå bor jeg hos min søster på en madrass. Ja. Det er litt verre enn det. Det egentlig funker veldig fint. Det var 2 barn her. Og jeg har ja, det, altså, man tenker liksom ikke så mye på det når det liksom, for du vil jo på en måte hjelpe så mye som mulig, og du vil liksom at, det er jo, altså, det er jo veldig fin følelse å virkelig føle at man hjelper da, og bo hos min søster, altså det er jo, jeg sover bare der, og så har jeg stuen og hele huset resten til å være her, og det er jo, jeg mangler ikke plass. Så jeg er veldig... Har du ventet til det litt nå da? Ja, det har jo... altså, jeg sover veldig lett overalt da, så det var jo... Selv om madrassen var ikke et veldig problem. Men det var jo... altså, det var jo sånn, de første dagene var jeg like med vanlig liksom inn på rommet og sånn, og nei, det bor ikke jeg lenger. Hvorfor denne stolen høyere enn denne? Men... det var ikke liksom, det var mer enn liksom en vane at jeg liksom pleide å gå inn på rommet mitt, men så det var jo liksom annerledes, men jeg fikk jo det jeg trengte, det var ikke noe som manglet på den, og det gikk jo veldig, altså sånn, altså nå har jeg vært med helt til det, nå er jeg jo liksom Linnea sitt rom jeg går rett til, så ja, det har vært fint. Ja, det er bra. Ivan, you have a daughter also? Yeah. You told me something, you told her, because did she watch Supernytt and then you told me about you had this song together? Yeah, we have the song from one of the cartoon. It's from, I don't remember the cartoon name, but it's something like We Don't Talk About Bruno. So it's the Encanto, yeah, true. Yeah. So it's the song, and it's like our favorite song. And if we're in a car or just drive somewhere, then for sure it's the song for all the road. So and it's like stuck in my head. So it was that song was the song of all three, because I try to lift up a little bit the mood, and especially when we was. In a way there, because after we just was in the work mode, so no songs at all. Yeah, I just mentioned it because I just remembered that we have all the children here, and then you also have two. Yeah. So just want to mention next time. That, she will come. Yeah, and you have a daughter that's 10 years. And Yeah, son? and son, he's 19. He was 19 in March. Yeah. So, what did you say to them when you were leaving? I'm just. How did I react? The oldest one, he say good luck, and he was like, because he lived in Dnipro when the war started in 2014, so he can see the ambulance cars and youngest one, she's like, I told her I have to drive to Poland to pick up some Ukrainian refugee and have to help, and she's like, okay, see you tomorrow. And I'm like, okay. And then I'm like, was not at home for almost a week, and she called me by the phone and say, Bob, next time you must to explain me where are you going. And I'm like, what happened? She say, my teacher show your picture in newspaper, so I'm just cried, Pop. And I'm like, okay, next time I will try to explain it correctly. So it's different to them to understand what's going on. Of course. And
especially when the war so long way from here. So, and I can say I'm quite happy. She don't understand it correctly. I'm quite happy. So, yeah, it's about my daughter. Ja. Og du har vel sikkert også snakket om det. Ja, vi snakket med Arnstein litt grann om krig i Ukraina. Har du noe å si, kanskje? Ingen har sagt noe nå. Ingen har sagt noe, nei. Nei, men vi hadde jo en historie nå. Han har sånn en bok hvor han kan sette klistermerker med forskjellige flagger, ikke sant? Og jeg tenkte det var en god moment når han var siden der, han sa, mamma, her er Ukraina. Jeg bare, ja, dette er Ukraina, men nå skjer det krig i Ukraina, så det er Russland som angrepet på en måte Ukraina, og da han bare, ja, da skal jeg rive den siden av boken hvor Russland er. Bare, nei, dette er jo ikke så lurt. Jeg gjorde det, altså. Ja, jeg skal... Men det er veldig vanskelig å forklare til han at på en måte det ikke heller Russland, og det er jo... Jeg skal gjøre det hvis Ukraina blir bare... No. Så det er vanskelig å forklare krig uten at folk begynner å føle hatt mot en annen. Det synes jeg, det er det som jeg forstår, at jeg har veldig lyst til å forklare det på sånn måte, og jeg har ikke lyst til at han hatter noen i det hele tatt, for dette er jo feil følelse, det er ikke riktig følelse. Men det er på en måte denne at jeg skal rive av den siden, ikke sant? Det var jo hans naturlige reaksjon på det som skjer, og det er jo veldig trist. Og så det som, når jeg prøver å snakke, hva tenker du om krigen, eller noe sånt, han bare sier, mamma, jeg er redd. Og det er jo, når jeg var barn, jeg aldri var redd av krig, jeg var aldri redd for å tenke, jeg har aldri tenkt at noe sånt kan skje i mitt liv. Det var jo trygg, og det var jo, måtte, alle land var venner. Ja, for når du vokste opp i Ukraina, så var ikke det noe som du ikke var redd for Russland, eller? Nei, aldri, det var jo, vi var jo sånn, det var en brødelig land. Det vi sier, jeg vet ikke om det gir mening på norsk, men sånn veldig navnt, sånn nesten som Sletken eller noe sånt. Så, ja, liksom, det var ikke noe, jeg husker at den på en måte, i 2014 det var veldig uvirkelig, men nå når dette på en måte begynte å angripe Kiev, ikke sant, og Lviv, og alle byene, rett og slett. Når jeg snakket med venninner som vi studerte sammen, og hun bare, Oksana, du må komme hit, du har jo 2 barn, 5 og 3 år. Hun bare, nei, Natalie, det går fint, jeg er på jobb. Han bare, er du på jobb? Hun er legen. Hun er på sykehus. Han bare, nei, det går jo helt fint. Jeg bare, men hvor er du nå? Han bare, nei, jeg gjemmer meg i underetasjen fordi det sirenene går. Jeg bare, ja, det var jo raketter i dag 15 kilometer fra oss. Og hun snakker om det sånn, ja, men det er jo lang vei, det er 15 kilometer herfra. Hva tenker du? Det er det hun sier. Det er det hun tenker. Så hun sitter der i underetasjen og gjemmer seg fra mulige rakettangrep, og tenker at dette er greit. Fordi det viser hvordan folk, de har ikke valg, noen av de. De må jo være der de prøver å leve videre og tenke at dette er lang vei herfra, 15 kilometer. Liksom. Hvordan tenker du da? Ja, jeg synes det er kjempesurrealistisk. Det er det beste etter min begrep jeg kan bruke for å beskrive følelser. Det er veldig surrealistisk og trist og horrible. Det er jo det. Det er jo det, ja. Ja, jeg må nesten få høre videre litt med Ivan. You told me, we talked about this song, from Encanto. But you told me that you were or you became kind of a team when you went on this, you call it a mission. What was, who were with you? Who was with us? So of course, firstly, who started all this travel, it was Joran, and he was the back office, and he decided a lot of the collection for the lists, for tickets for boats, also for families who can help to refugees and pick them up. A lot of the collection was on the back office. It was 6 drivers from TD bus, 2 medics,
and 2 journalists from BA newspaper, and it was me and friend of mine, Uli Jakob. And a lot of things happens in between, and of course when the travel was started, it was like little bit, journalists with journalists, medics together, drivers close to each other, and so, but then day by day it was much more work together, and I'm quite happy that journalists joined to the team, not like just a journalist, just the witness. They are helps a lot with all the list. With I think we have to make a list for the people who would pick them up. It's like more than 70 people, more than 70 people. We have to make the list probably 5 times. Firstly, it was about the documents. Who have a documents, who don't have a documents, what type of the documents. Next one was to tickets to the boat. Then it was special list for Denmark police, for who have stay with families, who don't have any chance to, and don't know no one here. So, and all these tasks, it was on journalists. They are crazy fingers, so they just fill up all the list all the time. So that was really helpful. And of course the medics, they taking care about mostly of the people and everything, because it was a lot of the kids. They are nervous. There was road sickness. Oh yeah, that too. But there were some obstacles in the way, firstly, like by the rules, by the laws, we couldn't pick up the people who don't have the biometric passport. But the problem is, firstly, because they're like expensive. So when we have a situation when mom and older son have a biometric passport, but 5 years old daughters they don't have. So then it's like how it looks too. It's like you can go to the bus and you can go to the bus, you two stay here. It's not possible. We couldn't reap the families. So all this question was decided by UN and the governments, and they make huge step in the front and say, okay, everyone can come back to Norway with you. But you have to check it's the Ukrainian passport, not in other countries. So it was quite complicated, because we have kids who don't have any documents. Like they have only paper of the date of the birth and all stuff like that. And I'm like, it's your mom? Okay. But of course now we have improvement for every one of them, and they are not cheated. But how did you connect with these people? Because you traveled really early in the start of the war, and it like wasn't, first, you told me you didn't know anybody, or no? I know only one person, it's Svetlana, and I know only her before, because she's a trainer and I train with her also. But how did you find Friday early morning I got a message from Jorn, like you are in a team, Uli Jakob in a team, and we start to spread the news like I will drive to Poland to pick up a Ukrainian refugee. If you have someone here in Norway, friends, relatives, someone, we can help you to come here. You did this, was this on Facebook also? Yeah, I made it on the Facebook. I have like little bit more than 10,000 in Instagram. So I know a lot of the people around in Ukraine, but mostly they are the sport influencer, they are trainers, they are, somewhere in the sport. And we start to spread out everywhere in the groups, and from Friday evening it's became like like I can put a phone on the table for 15 minutes and get like 20 messages at once. And from Friday evening till next Thursday probably I slept like 2-3 hours, because it was
much more messages than we expect. Much more messages, and then the list was like fill up and fill up and fill up and fill up, and day before we have more people in the list than we have spaces in buses, and we have a quota to the buses like 10 or something like that. So heavy work with the people, and of course mostly of them, they were scared, they were lost, and like someone mixed the midpoint, and like they have to drive to us 1.5 hours. Someone just forgot to call me, and we already start to drive back, and one of the lady, okay, I was ready for that. I'm not first year when I'm working with the people, it's always something happened. And then I think I forgot someone, and like by the list all was okay. I'm like, I have that feeling something have to happen, and we just drive maybe 50 kilometers, and I got a message, I couldn't find you, I'm still here. And I'm like, okay. And then it was the Direkte journalist, and he just jumped in the car, we turn the car and just drive to back way, and when we come back, he drove. Yeah, we pick up this lady with her son, and we drove back, and he of course broke the speed limits, and we was stopped by Polish police. So yeah, was funny, and he like, you drive more than 70 kilometers and it's 50 the limit. And I talked to this policeman and explained him what happening, like we have refugees, it's 2 buses in the front of us and we have to reach the bus. And he say, next time your Norwegian friend will pay a fee. And I'm like, thank you so much, I will talk to him. and we drive after. So everyone was friendly and tried to help, especially in Poland. A lot of the people tried to help us, and yeah. So was funny, and biggest problem, like biggest obstacle, it was with Fjord line. Okay. Because firstly they say, okay, we will pick you up and we will pick up all the people, and then they say, send a message, but they have to have a biometric passports. And we're like, well, from the bus, it's only 4 adults who don't have a biometric passport. One of the ladies, she's 92. One of it was family who ran away from part of the Kharkiv, and they run in pyjama and Crocs. Okay. So they don't have not only documents, they have nothing. So, and we stuck, and we had the conversation with one of the quite high guy from the Norway. Okay. I couldn't say the name, but he was with us all night in the chat, and one of the question, it was like, the Norway make a step in the front to Ukrainian people, so you like to say the rules of the transport company higher than the laws in Norway? Seriously? And I think Fjord line a little bit stuck, with this question. And then say, okay, I just prepare the list and we will pick them up all. So it was like 4 o'clock in the morning, all night. It was heavy conversation in between of the company and back office and Jorn and all the lawyers who was involved in this case. So I think 4 o'clock we got yes from Fjord line. We started dancing the bus. Because I'm like, I don't have any power to understand that what happened, so try to just lift up the mood of the team for everyone. So yeah. That was your yeah, it was like my type of lift up the mood. So it is how it is. Kind of my question is like, how do you cope with all this when you meet all these people and share a bus? Heavy. Yeah. It was. When we came to before it started on Saturday, we came to briefing before the mission, and the people like, oh, we have to make a donut, we have to have a coffee, and I'm like,
I was a little bit skeptic about that, because it's not summer camp travel. For sure, it's not. So, and I'm like, try to prepare, especially the people who will talk to refugees, the doctors and the medics, of course, and journalists. Like, it will be heavy, much heavier than you imagine. But just to be honest, it was much heavier even I expected. Because when we met first people from the bus and started to talk to them, and they started to talk the story to our journalist, the feeling was like someone turned off the light in the room. Of course it was the light, but the feeling was like the darkness came, so heavy. And even the journalist, who was like more or less ready for that, they like, okay, we have couple, we need the minutes, and then we stopped it all. So much heavier than we expected, but in the end, much more, we calm down when we step on the boat before the Norway. It's like, phew, we made it. So, and the people was much more relaxed than all the way through the boat, because of course mostly of them, they don't understand why we so in about the documents, and we all was in the chat with the fjord line, but of course they can see and they can feel something goes wrong. And when we stop on the boat, I'm like feels more or less okay. Ja, hva tenker du? Hey babe! It has been just 1 hour. Are you sure? Har du skjønner? Nei, altså jeg tenker det var jo veldig spesielt å komme opp på hotellet, og så det var en sliten gjeng selvfølgelig. Og så tenker jeg at, og det jo, for vår del, vi tenkte nå, det må være ro, det må være mat og trygghet, og ja, for du hadde vel kanskje gjort deg noen tanker om, eller hadde du liksom, hvordan du skulle vi være for en familie? Vi visste jo ikke om dette var en familie som snakket engelsk eller russisk, det gjør jo ikke vi. Så da tenkte blir det kroppsspråk, men det ble engelsk. Så det våre internasjonale middager, og litt russiske ord, og litt ukrainsk, og litt sånn god blanding. Så det veldig, men jeg tenker og så det jo et langt lerret å bleke, og det tenker jeg litt så spennende å høre om. Du har vært her, var det 7 år? For jeg tenker, det jo mange faser. Du kommer, du sliten, du må få hvile, og så skal du finne ut, vente på, registrere deg, og så kommer du høyt utdannet. Mange. Full av ressurser, og så masse usikkerhet om eget land, og du står egentlig med en fot og betaler leie her, og betaler kanskje leie. Altså, hvor greiene på en måte? Enormt mye å finne ut av, og det kommer veldig tett. Altså, vi blir jo sterkt berørt av krig i Europa, vi blir sterkt berørt av krig uansett. Vi har ikke tid til å holde på med krig, det helt vanvittig. Og vi forventer jo, altså jeg tenker vi forventer at om noen år dere vil oppleve klimaflyktninger en gang, altså det vil skje endringer i verden. Så kom det litt før tiden, og på en annen måte. Så tenker vi, det masse læring bare av å på en måte bli kjent på den måten, og vi blir jo veldig, akkurat nå går vi rundt, og vi har 1 bad, vi har 3 toaletter, men vi blir fort kjent, og vi har blitt kjent med en helt fantastisk, nydelig familie, altså. Så det jo veldig lett å bli glad i mennesker, og i hvert fall når du bor så tett på dem, altså. Og du har jo lyst, kjenner bare lyst til og ønsker de jo et liv og en leilighet og alt mulig, men det jo noe med å ha noen som kan fasilitere litt. De kommer ikke med et sett med besteforeldre, og de kommer ikke med en far. For de kjenner ingen her fra før? Nei, altså du har trent med, altså det jo på en måte ikke et nettverk i det hele tatt. Ja, det stemmer. Kommer med en legeutdannelse og en trenerutdannelse, sant? Altså det jo høyt utdannede folk, men det ikke lett å bare komme i gang. Og det jo veldig, veldig mange som skal ha hjelp samtidig. Og da tenker jeg litt, du trenger jo hjelp til bare liksom forstå meldinger fra enten Nav, politiet, alle instansene. Hva betyr dette, hva betyr dette? Vi finner ut av det, og i mellomtiden så skal dere bare
Men du må jo du finne litt ut av ting. Ja, vi må jo finne ut av det, og det er jo vanskelig. Man er jo stolt, det er vanskelig å bare... Vi sa bare, håper at dere kan innta stuene med beina i sofaen og gå og forsyne dere er her, vi vil at dere skal være her. Det er vanskelig å liksom, eller sånn, det gikk heldigvis veldig fort, men fra å ikke kjenne hverandre i det hele tatt, så blir man tvunget sammen på et vis. Og det jeg tenker all ære til ungene, og til hele familien, og hunden vår, terapihunden. Det har vært mange, vi havnet i dem. Men så har jeg også en venninne som sa et eller annet, for når det truffet det var fra en som hadde klart seg veldig bra etter Bosnia-krigen, og så hadde fått spørsmålet, hva var det som gjorde at du endte opp som psykolog? Det gikk fint med deg, det var en vanskelig historie. Og det var svaret hans, jeg traff min nordmann. Og så tenker jeg sånn, ok, jeg skjønner det. For jeg skulle ønske hvis jeg ble sluppet ned i et land, at noen kunne ha et ekstra øye til meg. Og det er liksom bare å fasilitere litt, prøve å oversette, forklare kultur, Jeg synes det å få den støtte fra nordmann, det er jo helt annen type støtte, for som du sier, jeg er jo oversigård her, jeg snakker jo ganske godt norsk, og forstår jo mye, men uansett, du kommer i situasjoner når du forstår ikke helt begrepene, eller du forstår ikke helt hvordan dette fungerer, selv om du forstår alt, på en måte, alle setningene, du forstår ikke helt mekanisme. Og da synes jeg å ha en nordmann som på en måte støtter og står bak deg, det er jo Gud verdt. Og det opplevde jeg på de folkene som støtter meg nå, gjennom hele min greie og krig og alt sammen. Så det er jo sant å finne riktig nordmann som er der for deg, det er jo kjempeviktig. I remember you told me also you have, or 2-3 people that doesn't know anybody here that you brought. And you have some thoughts about that earlier. You have some mostly of the people who came here, they have a friends, they have someone. But it was some people who have no one here, and they even we will drive to Bergen. It's the snow there. It's the bears there. I'm like, no. It's in Norway. It's the ice there. It's rain, but not the snow. So they even couldn't imagine where we're going. So, and it was one family in Bas with Ole Jakob, and he was mostly with them. So now it's only one connection in between of this family and Norway at all. It's only Ole Jakob, and it's same with me, because we have the family, because we have to understand, someone try to hide from the war and have friends here. Someone just run away. And they have seen in Facebook the first message, the buses from to, and they don't think about the destination. They just sit in the bus and to not hear the bombing and rockets and all stuff like that. So now you have to be the Norwegian guy for them. I'm Norwegian guy. Yes, that story. So of course I tried to help him, and of course I tried to explain something like, you don't need to wait to cross the road. You don't need to. You have to cross the road. Then it's more understandable to drivers also. Because it's completely different, and all this small thing. You can drink water from the sink. I got several messages like that, we don't have a water, and we couldn't drink, we don't have a water, and I'm like, okay, go to the kitchen and try it, try to turn it. Okay, can I drink that water? Every Ukrainian patient I've had on legevakt ask me this question. I need it. Can I drink water? Can I drink the water? Is it safe? Is it really it's not just advertising? Do we have a boil it? Do we have a make a cross on it? No, just drink it. Come on, just relax and drink. No, are you giving it to your children? I'm yes. I remember also one of the things, Nikita, he's 13, he in the car when we went from the hotel, I told him,
both me and Andreas, my husband, we are teachers. And then after a day or two, I understood that in Ukraine, many teachers are very strict. So maybe he was really scared. Who are these people? It's a lot of the difference what I have to show, I have to explain. Buses came by the time, and you can see it on the screen. Okay, because they not try to stop a bus like that somewhere in the middle of between of the bus stop, you know. So it's a lot of the special thing what I have to show or explain or, and of course the expectation about Norway, I think it's a little bit changed for every one of them, even if they heard about that. So. And you also said something about the language. You have a theory. I have a theory about, or you said something to me earlier that if you speak the language. I think it's like hidden talents of the Ukrainian. If you talk Ukrainian, you can understand Russian. It's the different language, but by the close history of the countries, you can understand it. Ukrainian can understand Belarusian people and Polish also, but no one of them could understand each other, you know. So it's like funny thing, and. But you speak Russian. I can speak Russian, Ukrainian, Romanian, English. And now it's the turn of the Norwegian. And Norsk, but not on Thursdays. That's the thing. Not on Thursdays. But as I told you, my best friend and my partner, my super duper best friend, she turned off the English with me, and she talked to me Norwegian, and you know I try to talk to her, of course, and I have a Gonsbach after, you know. Thank you so much for your studying. So it's the Norwegian language. It's different, of course, from the English. And when I came to Norway, for me it was always like bra, oh yeah, bra, oh yeah, bra, oh bra, bra, and I'm like, huh? What's the difference? So quite heavy. And I came to Trondheim first. Yeah, when did you come? Me too, actually. The dialect. Heavy. So I came to Trondheim in February and tried to find a work there. 2016. 2016. And I don't know why in my head it was like I can find a work on the farm. Because some of my friends, or I heard that like Trondheim have a lot of the farms around. No farms there. No farms anymore. So, and I tried to find the work there. Yeah, and you tried really hard also. Yeah, it's like I don't have the money for the bus, for tickets, so I have to walk in February in Trondheim. It's like snow till nose. And I ask everywhere when it looks like the farm, like, do you need a worker? So for 6 weeks, I think I got a little bit more than 300 no. Quite heavy. No one said, but mostly of them it was not a farm, not farm anymore, even if it looks like that. So 30 kilometers one way, 30 kilometers back way. So funny months. And then I came here and I got like for a couple of hours I got 4 types of the work. On the Fisketorg, on Nielsen på Bergen. It's the first boutique in on the Bergen. So, and I'm start to work there. Yeah, and Bjarte. How was that? Funny, because I'm start like help on live storage. Then step by step, a little bit improved my English skills, and I start to work in a shop also. With cash machine, and then step by step. And one of a day my boss Bjarte, he told me like, oh, my son, he have a studio, and I heard you are a trainer by your education. I'm like, yeah. And he's like, oh, you can try. Boom. And I'm tried, and then now it's 4 years as I'm working as trainer, and I worked 4 years for SKIFTE bootcamp, and now we start our
own sports center. Yeah, you We have to open 19th of April. I hope so. So yeah, because it's my friend and it's my partner and she's my CEO. So a lot of the hope about this center in April, and we're working hard for that. So also we like to have Svetlana as a part of our team. And I mean, I've had I've had her in my house. She inspires me also so much. Okay. Maybe I will be she's a nice trainer. Oh, she's a very nice lady. Yeah, and as a person, she also nice and always calm. And when I start to burn, oh my God, we're lating. She's like, calm down, all will be fine. Just breathe in, breathe out. So it's nice to have people like that in the team also, and it's important for her. It's important for mostly of the people who we brought here to get the job, because we brought the doctors, trainers, dentists, psychologists, lawyers. So much works. Some of the ladies, she's the eye doctor. Some of the ladies, she working with pregnant ladies, and they're really qualified and really high level, and they are really high educated. One of the lady, we talked to her, and she's smiling, and I'm like, do you have education? And she have 2 types of the different education. Yeah, and my hobby is making the cakes. And when I have a time, I'm making haircuts. And I'm like, do you have a time? Do you have more than 24 hours a day? So I was actually surprised, and everyone asked about work. How fast we can have work. What we have to do to have a work. We like to start to work. And no one say like, oh, we will be sitting, like wait before all this will be finished. They're asking about work. We came there, and some of them even don't have the papers, like they not got it, and they already started looking about the work. So the people have really interested to be a part of the society. For those Ukrainians who healthcare workers like doctors and so on, we have a group that I'm administrator at, ukrainske in Norway, and they can join it. Then I have to write you a message. Yeah. Me too. Yeah, because this Svetlana, she's not only trainer, she's a medic. First education, so like and as well, I started a group for information for about healthcare system here in Norway. So I post relevant information from Bergen to Haugaland, or just in general I'm writing something to inform people how it works here. Yeah. So it's a lot of the people who taking care about the refugees. They are not like sitting in hotels alone. Yeah, it's a lot of the information for them, and we also every Tuesday we brought a lot of the fruits for them, because some of the company just giving the fruits. So we brought a lot for this week. I think more than 1,500 kilograms, something like that. Wow. So to hotels, because it's important to give them the vitamins and stuff like that. Of course. It's funny for kids. Well, jag var just... Där var du. Jag måste bara se på klockan. Det jo utrolig masse positivt her, tenker jeg. Selv om at vi glir sammen for noe som veldig vondt og sånn, så synes jeg det jo så fint, så masse fint som har kommet ut, og sånn som du sa siden, at det liksom du sa det så fint når jeg intervjuer deg om at det var litt sånn hjerteutvidende. Ja, det er hjerteutvidende, og vi havnet jo i det litt fort, og ikke så gjennomtenkt. Jo, men for mange av oss har ikke hatt lyst til å hente barn fra Moria, eller gjøre noe for noen, og så tenkte jeg også at denne gangen er det en mulighet for det, nå åpnes det opp for kollektiv beskyttelse, vi slipper flere inn, som også gjør at da må vi også ta imot
Så det var egentlig... Og så det jo også så flott når man har folk som her, som kan språket. Og fantastisk, og når man har Fyllingsdal Teater, som også en institusjon med et stort hjerte og rom og tanke for alle, så tenker jeg, bare du ser noen som du har tillit til gjøre en handling, så kan det skape ringer i vann og ty noe for noen. Noe viktig. Og så tenker jeg, så får vi jo også igjen da. Altså det, og jeg lærer enormt mye om ny i Bergen, og alle mulige tilbud. Og alt som jeg tenker, dette var vanskelig, dette må jeg finne med. Altså det jo litt sånn a whole new world. Rett og slett. Og det har vi godt av når vi har bygget 40 og lærer litt nye ting. Så, ja. Ja, men jeg synes det har vært... Ja, vi kunne sikkert sitte der og prate enda lenger, men... Ja, jeg synes det har vært veldig, veldig kjekt å få høre litt om alle deres historier og hvordan ting har vært nå siste måneden. Så jeg setter veldig stor pris på at dere ville komme her i kveld. Så ja, takk for at du kom. Så tror jeg vi runder av med det. Det var fint sagt. Ja. Tusen takk, det var veldig kjekt. Tusen hjertelig takk for at du var her. Det var den ukrainske nasjonalsangen vi hørte der på slutten i arrangementet til Bjørnar Eksel Brandset. Så nå ønsker vi deg vel hjem.